Hej Pölsa! Hej Clarence! Hejsan, Plattfot! Hej Clarence! God morgon, mjölkeleveringsfyr! Hassan, går det Clarence? Hej, Emil Kjelsker! Extra, extra! Hva er nytt i verden, gamle venn? Vet ikke jeg, kan du ikke bare lese avisa og finne ut? Hæ? Hå! Ha! Skal vi se her? Hei, se på spål! Gratis fra 1 til 2. Dyrebutikk åpent. Gratis gullfisk. Oh boy! Ups. En gratis gullfisk, min gode venn. Vent nå litt, lille tass. Jeg kan gi deg gullfisken nå, uten å stille noen spørsmål. Vent litt. Jeg kan gi deg gullfisken. Greit. Hold an. La meg fullføre. Jeg kan gi deg den. Hei, hva er det du holder på med? Men du har ikke noe av det utstyret du trenger. Vi har rimelige filtreringssystemer, akvariumsgrus, piratskip, skjeletter, fiskemat og vitaminer. Nei takk, jeg har en egen tank som står og fylles opp hjemme. Ha det, tusen takk. Gi bort gratis fisk. Dette er den verste ideen du har hatt.